Jeg blir aldri lei av å skrive om kong Haakon, og heller ikke om dronning Maud, faktisk. Jeg har fulgt dronning Maud på båten, for da har hun sittet i eksil her i landet i 4 år, og kan endelig hentes hjem til England. Jeg er redd jeg har skutt tsarfamilien. Det gamle Europa faller fra hverandre. Andre troner bryter sammen, men kongen av Norge, den norske tronen, den ferskeste i Europa, den overlever. Hvorfor? Ja, vi snakker om en tvers igjennom politiker, som samtidig ikke får lov til å være det. Og han er på abdikasjonsrand flere ganger. Han sier sågar at han kunne vært president, om nødvendig. Når jeg sitter og skriver, så sitter jeg jo nærmest på kong Haakons kontor. Fordi jeg kan følge ham så tett fra dag til dag. Jeg har vel nærmest druknet i nytt arkivmateriale denne gangen. Tsarens, kong Haakons korrespondanse, dronning Mauds korrespondanse med enkekeiserinnen. Alt dette legges jo frem for første gang. Dette verket er bare mulig fordi kong Harald har gitt meg adgang til kildene. Thank you.